For de fleste så ser dette kanskje bare ut som en helt vanlig krakk. En litt gammel krakk, men ikke noe spesielt. Og det er greit det, for dere vet ikke. Ikke ennå, men jeg vet. Krakken står med de innerste røykeovnene på Norsk Hermetikkmuseum, i et av de gamle fabrikkbyggene til Jon Brådland. Krakken den har stått der i mange år, og latt en sliten sardinrøyker hvile under den lange og tunge arbeidsdagen. Men det er ikke hvem som helst sin krakk. Det er min egen bestefar sin krakk. Bestefar Torleif på museum. Bestefar han var hermetikkarbeider. Han og nesten 65% av Stavangers befolkning. Han var en del av industrien som bygget opp Sillebyen etter at fisken forsvant, handelsflåten utspilte sin rolle, og byen satt igjen med lite penger, stor arbeidsledighet og i land gått sjømenn med alkoholproblemer. Hermetikkindustrien i Stavanger ble større enn det noen kunne forestilt seg. God markedsføring, kontakter på alle verdenshav og god kvalitet gjorde Stavanger med sine røgede norske sardiner til en av verdens hermetikkhovedstader. Og så var det bestefar da, oppi alt dette. Fra 1941 til 1948 var bestefar sardinrøyker, kjøttkakesteker og stanser. For en bondegutt på 21 år var overgangen fra livet på landet til bymaset ganske stor, men han lovet at han trivdes. Han har aldri vært redd for å ta i et tag av bestefar eller bli litt skitten på hendene. Selv sier han at han har trivdes ualminnelig godt på alle sine arbeidsplasser, og at det er det som er viktig her i livet. Og sove hele natten da. Og spise skikkelig middag, helst laks. Og så være grei mot dyr. Bestefar og de andre røykerne var blant de best betalte, men så måtte de jobbe også da. De første som kom, og de siste som gikk. Men etter hvert tok også hermetikkeventyret slutt. Og da var det Statoil som kom og ordnet opp for Siddesbyen. Men det er en helt annen historie. Så står krakken der da. Folk går forbi hver dag uten å tenke over den. Men jeg smiler hver gang jeg ser den, for jeg vet. Og nå vet du også.